Hvor mye veier din sekk? Han veier egentlig 28, men han Snorre sa 23. 23? Det var flott. Jentenes veier 26. Skal vi prøve? Jeg stoler ikke helt på. Nei, skal vi prøve? Jeg skutter på 25. Jeg vet ikke om det her er out of range. Er den fast den her? Hva sier den? 29. 29? Det er ikke så gærent. Nei. Vi er alltid skrampel. Det blir vel lettere i morgen. Er spent? Ja, veldig. Og formen? Veldig god. Kjennes veldig bra ut. Rune? God form? Ja da. Det skal gå der. Ish. Ja, vi har trenet. Ja, det er det. Han har vi trent. Det går bra der. På música, mulher. Sim, vamos. Sullada vatten. Det er ikke etter direkte ur jöklen. Sullada bare at skramble på frur. Vi er nå på det hakselevene. Og jeg har spent meg mest av bæsje. Vi er velfyrre. Kvalt om sekren vi er 30 kilo. Det var ganske nekke i ukant. Så får han sikkert følges til latter i morgen. Og vi ganger spekelig. Så det tenker en tror jeg holder en timer gang. Det var en liten stek. Her skal folk kunne drekke og sånt. Og nå har vi så lært mye å se tjukk og vatten her. Så nå skal det ikke være. Mercedario, 650 meters. Yeah. Høyre. Nå. Hæ? Til høyre. Ja, kjør. Her er den lille stek, så det er mulig å lave meg i skjelljakkan. Det er bytende kaldt. Og kulden føles ordentlig. Det ser ikke ut. Hva vet jeg færre? Det er flere som har lyst fra landet. Fra morgensolten. Skulle gjøre noen, en av som stod jo der oppe. At han er så levende kåler, han sier det. From here, you can see one of the biggest mountain here is Mercedario. Is the other side is another province, is San Juan. It's one of the most highest mountain in America. Okay, it's 6,540 meters, and it's very difficult to climb. Yeah, and if you can see, in this part is Polish Glacier. Yeah, it's another way for North Summit to Aconcagua, and if you can see one mountain behind us is a mano. It's like a, how do you say, shark? Ja. Yeah, it's a big one, and we can't climb because it's the protected area. Okay. We can pass to this area. And the other side, if you can see the pyramid, is the name of this mountain is Mesa, like a table, Mesa. And that's it. It's the most highest mountain to this valley.
Back now. Yeah. Yeah. Yes. Good job. Kolera, 6,000 meters. Good job. Excellent time. Allt strøye. Allt man er. Det var ångkantig. Vi er nærre nå. Allt som jeg har røpt opp om. Takk for at jeg kunne være Superman. Være sånn rosote, jeg har bytt om penger. Jo, det her, det er her. Det er bare her. Så om nekra timer, så er det skjermer. Så er det her. Nå kommer jeg for å glemme. Det skal være sånn. Var det en hard tur? Ja da, det var, men ikke hardere enn beregnet. Jeg visste jo det ble hardt. Ja, Vi klarte det her. vi klarte det. Og da klarer vi den, ja. Det ble det uten sekk. Ja, Ja, det blir... og hva med Snorre? Jeg er glad jeg har trent. Ja. Det er Det fikk noen man igjen for i dag. seie gamle menn. Nå skal det ikke... Unge, seige menn. Nu da jeg altså fratta orsko, så kan jeg kanskje fortelle jeg om hvordan det er vi teltet. Du ser man kan ikke ha hva som helst telt. Det er øyelig viktig at teltet er latt. Men det kan ikke være for latt allikevel. Det skal kunne ha stand av i stormen. Det sier teltene har stenker som fer på tvers. Det krossast og så nekrar er der at altså reio. Så at det gjør at det truster næra søyen, så helter det faktisk hinner søyen. Og det er nok så lett å sette opp eisen. Jeg var ikke greier i det, men nå har vi finnet til oppspørst at jeg har vi slige hattar mitt. Det er det hakste jeg har vært. Og en fyrer som jeg ætler meg for å prate med, han heter Dave. Yeah, you made it. Just about. At det ikke bare som å si at jeg kommer ned nå her, og det er min nødvendig vinner Dave at døme om, og jeg skal kjenne sånne egne avmarsinger. Dave, you're not going further. Why? Oh, Jens, no. Nice to meet you, and delighted you got this far as well, and very good luck to you tomorrow. Thank you. And thumbs up to the Faroe Islands Yeah. for your summit attempt tomorrow. No, I'm 59, nearly 60, so I made my decision. I had to listen to my body and my mind. I've got to Camp 3, so I'm happy with Camp 3, but I'm listening to my body and I'm saying, yeah, I think that's enough for me now at this time. But this is a very powerful. You have made a very good effort. Oh yeah, made a good effort, got this far. I've got to over 6,000 meters on a number of occasions before, but I was a lot younger then, and maybe I'm not as fit as I should be for this. So for these reasons, listen to my body, and I'm going to go back down now. And Where have you been before this? we've been to, not sure if you know, Stock Kangri in the Indian Himalaya. That's just over 6,100 meters. Been to Mira Peak in Himalayas, also Kathmandu 6,700 meters, Kilimanjaro, Mount Elbrus in Russia. That was probably one of the roughest summit days, 1,900 meters ascent, which is a lot of ascent for one summit day, the usual Kilimanjaro and lots of other smaller mountains, but this was the big one for me, but not for me today, sadly. But the most people ask the question is why? Why did I do this? Yeah. I wanted to do some of the 7 summits, as many as I can, as many as I could. I wanted to do this, then I wanted to do Denali, would have been, but my dream would have been Mount Vinson in Antarctica. That would have been my dream, so I have to reassess this
and see what my body says. I'm not getting any younger. Yeah, but what is fascinating about going to these places? Why do you do it? I just love the outdoor. I love the mountains. I love getting to places where you can only get to by walking and by toil and strife and struggling on a body like nobody else. Not many people in the grand scheme of things can get to these places without putting themselves through a lot of grief and hardship, and but it's just when you look around you here, I'm sure Jens, you've seen it on the way up, the beauty of nature is just incredible, and I love the beauty of nature. Yeah, it's the same for me. Yeah. Can you tell me your name and your last name? My name is David Cullen. I come from Ireland. Yeah, where in I Ireland? am from Dublin, Ireland. I'm a police detective, Yeah. police officer for the last 32 years. So we'll see what happens from here on in. Yeah. How are you? Mary. Here? Enda. Victoria, nice to meet you. The climb a bit in Norway up in Rjukan. Oh, nice. It is nice climbing. Yeah. Are you tired now? Yeah, a bit. Well Yeah, done, it's done. you can feel the oxygen. Yes. Yeah. Yeah. Talk to you now. Yeah. Esta es nuestra constituyente, sí, 3. Falta una cuarta. Esta es nosotros, sí. Atrás. Det spesielt. Jeg ble Hva er det? så forferdelig trøtt bare av å sette telt opp. Vi har haft stedjer og nu hjälpt mig här. Ja. Jani har hjälpt mig. Och han är på pure utlikvar här. Jag har sett telt upp. Här uppe har vi västtelt. För så finna sig. Plats med några stenar. The breakfast will be ready, okay? I think so, 4:30. 4:30. I think so, but I don't know because it's very, very frozen in the night. Maybe all the water frozen and we need smell more snow, okay? Yeah. And it's very important, sleep with your clothes for tomorrow. Yeah, because it's very, very cold in the night. Yeah. Yeah? If you need something, our tent is this. Yeah? Yes. If you need something, water, or you feel good, feel bad, or anything, call us, okay? How do you feel? Any headache? Me too, okay? Don't worry, it's normal, okay? Me too. And Lula too. Yeah. Yeah? Normal. If you need take any medicine, take, yeah? Paracetamol, or if you take Diamox and you need more water, Tell us. Sorry. Okay? Yeah. Okay? Yeah. See you tomorrow. See you tomorrow. Sleep well. Yes. Mhm. And you know, our tent is this, okay? Yeah. Yeah? Okay. Can I ask I the Yes. weather forecast, the temperature for tonight and tomorrow? For tonight, minus 20. 20, yeah. Yes. Yes. And don't worry. I Or two- recommend you prepare the backpack now. Today. Yeah. We Yeah. did. We already did. Now. Yeah. Yeah. Carry the crampons. I don't know if you need, but carry, okay? Yeah. Isaacs, no? No? No, leave here. Oh, perfect. Yeah. Harness? Harness, yes. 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 Just Just in case. leave the batteries with you Yeah. inside the In the night, sleeping because bag. cold. The night is very cold and the battery low. Yeah, headlamp for and food. cell phone, Yeah. everything, okay? Yeah. And how does the wind look? Headlight very important. The wind Yeah. Yeah. for tomorrow, Yeah. 40, 25, 25. Okay. Okay? Very good. Yeah. Okay. Yeah, it's okay for tomorrow, yeah? Okay. And you said it was okay with only wool and prima? Yes, Yeah, and Primaloft. no Gore-Tex pants. No. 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 Perfect. Yeah? I think I will.
Yes, Because I'm frozen. if you think it is very very cold, Yeah. put everything. I was cold today, so Okay, Yeah. okay, Yeah. okay. Yeah. yeah. Maybe look and take off if you don't need it more. Yes. Yeah. Always you take off in the wall. Yeah. Yeah. Okay, guys. Okay, guys. Rest. We will. See you tomorrow. Come on. Nu har vi finnet det siste bøyene. Det har vært kaldt i natt, minus 20. Og så vi sova i klæven. Og det er jeg snatla med. Så er de klare. Vi får ikke bruk for utsøksene, vi får bruk for den innan. Nei, vi får ikke bruk for det, men det er vi. Og det er spennende, forferdelig spennende. Det lukker bokelskan, som hun spørsmål oss ikke. Jeg er ferdig at. Ja. Det håper vi gonger, mest det. Om ikke så har vi et par påser vimmer bare. Så nu er bare gå natt. Ja, og etter at det var vever forsøkene. Luttlandvind. Men forferdelig kaldt. Jeg gleder meg. Jeg gleder meg øyelig, Annik. Og jeg da i bokelskan for å gjøre om seg, så for jeg spekulerer og om det nå måtte være meia infeksjon, så jeg finner ikke tabletter til. Og enda så jeg finner ikke laknene å skrive meg alt og et av 4 ark kvært du skal brukes til kvært. Men et som man ikke har skrivet, det er kvært er meia infeksjon. Så jeg avgjør det bare å trykke der av og teke seg tablettene. Så jeg det var bensjen for at det skulle ikke etnast. Gitt hva var? Tabletten er for meiinfeksjon. Her er farnar til Molas Basecamp. Jeg som har pakka og kanna og hugsa og marera. Allikevel så har vi ikke rørst det rett. Og det er allan veien i kjøkkenen. Og då har vi ofta så forferdelig tungan sekk, og jo så forferdelig nekvån klævån, og har så nekvån lommen og alt det, for jeg kunne klare meg til at jeg gløymer så rævlig heit. Akkurat nå, så leier vi her at snakka vi tikkun. Og da følte jeg en så deilig lukt av karri, og kvart og i søren, det var det som patchen som jeg har finnet til nottra til. Det er nottra eller døvra skrampli. Nu vet jeg ur tog litjen i lomman, så jatjen som jeg skal være i morgen, så halda med heita. Han er vater. Eit man er, men jeg vant til det. Det er for nokka geng alt samalt. Ja, nått.